Jeg er alene og ensom og stygg. Helvete, det gjorde vondt. Jeg har veldig stygge tenner, og nå skal jeg gjøre noe med det. Æsj. Jeg skal ut i verden og finne meg nye tenner. Hei, jeg heter Gunilla. Hei. Hei, hei, hei. Å, hei, hei, hei. Kan du hjelpe meg med tennene mine? De er så stygge. Oi, de var veldig stygge. Ja, jeg kan gi deg dette. Halleluja, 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 halleluja. Jeg vil gifte meg med deg. Ok, men da må du først spise. Sånn. Nå har jeg spist. Perfekt. Nå kan vi gifte oss. Ok da. Laget av Maja, Selma